først arrangere noe her i Søgne, så må vi gjøre det ordentlig. Og det er det vi setter litt som prestisje i. Skal arrangere noe vi har lyst til å delta på selv. Og da skal det være skikkelig bra. Det er høy standard her i Søgne. Du ser på de største utfordrerne i dag. Har du sett på startlista? Ja, vi har jo han Bent Inge som kom over i fjor. Her er det i gang. Og vi har altså siste gruppe på Helleklassik nå i dag. Og det betyr at vi skal ut og kjøre denne gjengen her på 40 kilometer. 3, 2, 1 og go! Da er det året. Og da er det gått her i gården. Da er det gått her i gården. Og så går vi her nå. Takk for helgen. For alle som er ute og tikker ned akkurat nå. Mest krefter til slutt. 110 passerer sammen med 116 nummer. Det var Christian med og Lina. 124 også passerer her var Bjørn. Kristina Ellefsen fra Flekkerøy sykkelklubb.